Takk for det. Kjære ordstyrere, kjære landsmøte. Regjeringen Solbergs kommunereform er en reform for sentralisering og svekka folkestyre. Senterpartiet sin kommunereform er en reform for desentralisering og lokalt folkestyre. Det tror jeg er tydelig for alle når vi sammenheld Senterpartiet sitt forslag som vi har behandlet, nå skal behandle i landsmøtet, og regjeringen sitt forslag, slik den ble presentert av Sanner om fredagen. Den største demokratireformen på 50 år, for å sitere Sanner, gjennomføres ved at ordførerne i alle kommuner får vigselsrett, og at større kommuner får overta, kanskje får overta noen av fylkeskommunen sine oppgaver. En av kommentarene til meldingen var: «Jeg har sagt før at en reform som i praksis fører til at det folkevalgte regionale nivået svekkes, en reform for enda mer statlig styring.» Det kunne godt ha vært en kommentar fra Heidi Greni i Senterpartiet. Det var kommentaren til Høyres sentrale politiker, KS-leder Gunn Marit Helgesen. Senterpartiet overfører 20 viktige oppgaver fra statlig myndighet til fylkeskommuner eller kommuner. Regjeringen svekker fylkeskommunen og styrker noen få store bykommuner. Bynære kommuner for øvrig og bygdekommunene får betale prisen gjennom en forvaltningsreform som fjerner generalistkommuneprinsippet og svekker det regionale folkevalgte nivået kraftig. Heldigvis har vi Kommune-Norge med oss i å avvise regjeringen sin modell. Nå vil kampen stå om stortingsflertallet. Arbeiderpartiet, Kristelig Folkeparti og Venstre er nøkkel til om regjeringens sentraliseringsreform eller Senterpartiet sin desentraliseringsreform vil vinne frem. Så langt har ikke merket noe jubel fra noen av disse partiene. Vi leter ikke oss lure til at statsråd Sanner sier løfta om at reformen skal flytte makt ned til folk flest og til lokalmiljøet de levde i. Heller ikke til budskapet om at det er frivillighet og lokale løsninger som skal være førende. Vi i Senterpartiet vet at hans kommunereform vil sentralisere makt til store enheter, til færre folkevalgte, og det vil svekke folks mulighet til å delta i utformingen til lokalsamfunnet. Vi vet også at regjeringen har en plan B. For Fedemitt er sannert flertallet til kommunene gjennom lokale vedtak overtar statsmakten gjennom forslag om tvangssammenslåing. Regjeringen har et knappest mulig flertall på Stortinget bak seg når det gjelder prosessen mot kommunesanering. De mister daglig støtte i Kommune-Norge, ikke minst fra egne partifeller som ser sentraliseringskraften til denne reformen. Regjeringen vil spre makt gjennom å gi mer handlingsrom til enkeltmennesket, heter det så fint i denne kommunereformen. Men så legges det til fra Høyre, og jeg vil referere fra brevet de har sendt ut i partiet. Sørg for at folk ikke får si sin mening om kommunesammenslåing gjennom folkeavstemming. Det vil bare utarte seg til synsing, usakligheter og splittelse i lokalsamfunnet. Og det kan føre til at det blir tatt beslutninger som ikke er kunnskapsbasert. Dette sier altså Høyres hovedkontor i brev til sine folkevalgte. Og fortsett. Skulle det likevel bli lokalt flertall for folkeavstemning, må dere kreve minst 75% valgdeltagelse og minst 60% flertall for å i hele tatt å akseptere resultatet, instruere dem sine lokalpolitikere. Instruksen er rett nok trekt tilbake etter at Trygve konfronterte statsministeren med brevet som ble sendt ut. Men det inneholder også et kompliment til Senterpartiet. Sitat: «Vi er kjent med at særlig Senterpartiet, ikke overraskende, nå tar initiativ til å få spørsmål om lokale folkeavstemninger om kommunesammenslåing opp på den lokale dagsordenen.» Nei, ikke akkurat overraskende. I Senterpartiet er vi for reelt folkestyre og reelt lokaldemokrati. Det har i alle fall Høyre fått med seg.
Folkeavstemning om kommunesammenslåing i ferd med å bli et folkekrav. Nivi Analyse, som et lite konsulentfirma som jobber aktivt for kommunesammenslåing, nylig presenterte de innbyggerundersøkelsen for Sunndal kommune. 94% ville ha folkeavstemning. Lokalsamfunnsforeninga undersøkte de samme i Våler, Rygge og Råde. 80% ville ha folkeavstemning. Og det helt uavhengig av hvor de er for eller imot kommunesammenslåing. 3 av 4 ønsker folkeavstemning om dette spørsmålet. Vårt krav om folkeavstemning er for tiden det mest populære standpunktet i hele debatten. Det er flere sider ved regjeringen sitt råkjør med arbeidet med denne kommunesaneringen som jeg reagerer på. Fylkesmannsembedet, det er statens forlengede arm ut i regionene. Statsråd Sanner har etter min mening misbrukt statens styring til disse fylkesmennene gjennom å gjøre dem til frontsoldater i å presse frem en modell for kommunesammenslåing. Jeg har møtt reaksjoner fra fylkesmennens overstyring til de kommunale prosessene fra alle deler av landet. Med bakgrunn i et brev fra fylkesmannen i Troms til Gratangen kommune, der han stiller krav til en ny kommunestyrebehandling, fordi fylkesmannens avvisning til gjennomføringen ikke ble følt opp, ja, da tog jeg saken til Stortinget. Spørsmålet mitt til Sanner var hvilken juridisk hjemmel fylkesmannen har til å overprøve et lovlig fattet kommunalt vedtak. Og Sanner måtte medgi at det finnes ikke noe slik hjemmel. Kommunene styres etter lov, ikke gjennom merknader fra Stortinget, slik som Sanner prøver å legge til grunn. Nå har han erkjent at siden det ikke er fattet noe lovvedtak om gjennomføring av reformen, er det opp til kommunene å velge form på de lokale prosessene. Hans ris bak speilet er forslag om tvangssammenslåing, men det riset vil han jo se nødig synet av, særlig nå når det går mot valg. Jeg tror heller ikke har noe, vil bli noe effektivt virkemiddel hvis det tas fram våren 2017. De har et flertall på Stortinget for at han skal få nytte av det. Jeg håper Venstre og Kristelig Folkeparti mener alvor når de understreker at frivillighet skal råde i denne prosessen. Og Arbeiderpartiet, de blir tydelinjer for hver dag som går. Nå er de tydelige på at tvangssammenslåing er uaktuelt, og de er helt tydelige på at de ikke vil være med på å bruke inntektssystemet for å tvinge kommuner til å slå seg sammen. Vedtak om tvangssammenslåing vil bety at parti som har lov og frivillighet svikter løftene sine til velgerne. Det vil ikke ta seg særlig godt ut 3 måneder før i stortingsvalget. Min spådom er at tvangssammenslåing våren 2017, det vil bli artselig vanskeligere enn å gjennomføre tvangsutsendinger til Krekar. Jeg tror ikke Sanne leser meningsmålinger. Og Sanner glemmer i alle fall å opplyse om at reformen er datostemplet. Utgått på dato, september 2017 skulle jeg stått på fremsida til dokumentet. Senterpartiet er i alle fall mer enn klar for debatten. Da regjeringen lanserte kommunereformen, sa de at målet er å overføre flere oppgaver til kommunene med sikte på å gi mer makt og myndighet til større og mer robuste kommuner. Fredag kom løsninger som alle sammen har ventet seg alt for lenge på. Oppriktig talt, Sanner. Dette er ikke noe lokaldemokratireform, slik som det var snakk om. Dette er ingen reform som gir folk større nærhet til å kontroll over beslutninger. Du styrker ikke lokaldemokratiet ved at ordføreren får konkurrere med presten om vielsene. Oppriktig talt, statsminister og kommunalminister. Det er å svikte når det gjelder som mest. De har sett 428 kommuner, de politiske partiene, hele fylkesmannsapparatet inn i et tungt arbeid med å planlegge for en omfattende reform som skulle gi nye oppgaver og større mulighet til kommunene. Ingen nasjon har noen gang brukt så utrolig mange milliarder på å få til 428 nye vigselsbevilgninger. Så
kommer svaret I form til forslag som I beste fall regjeringspartiet I de største byene vil se seg kjent med. Forslag om at enkelte store kommuner skal få overta ansvaret for videregående opplæring og kollektivtrafikk totalt I strid med det som ikke bare Senterpartiet mener, men det som alle partier I kommunene rundt de her byene mener. Regjeringen foreslår å gjøre kommunestyret I bynære kommuner som Malvik og Melhus til underbruk til bystyret I Trondheim. Regjeringen innfører endringer I forvaltningsorganiseringen som bryter fundamentalt med de forutsetninger vi har styrt dette så langt, at alle kommuner likestilt, og at de har det samme oppgaveansvaret. Å fjerne generalistkommuneprinsippet å fjerne et hovedgrep I offentlig forvaltning som har skapt forutsigbarhet I arbeidsfordelingen mellom stat og kommunesektoren. Det også å skru klokka 60 år tilbake I tid, tilbake til da bykommuner og landkommuner ikke var likestilt I loven. Det en reaksjonær reform som skaper en uoversiktlig situasjon for innbyggere og for næringsliv. Regjeringen ble tvunget i kne til Stortinget I fjolvår gjennom å pålegge om å gjøre fylkeskommunene sin fremtid til en del av kommunereformen. Nå kommer regjeringen I Stortinget I møte med bud om ytterligere utredninger. Stortingsflertallet mener I motsetning til Høyre og Fremskrittspartiet at fylkeskommunen skal gis flere oppgaver, skal være en sentral del til den offentlige forvaltningen også I fremtiden. Men regjeringen fortsetter sitt arbeid med å marginalisere fylkeskommunen gjennom å åpne for at de skal fratas oppgaver I stedet for å få nye. I slik sniknedleggelse av fylkeskommunen vil aldri Stortinget si ja til. KrF og Venstre kan ikke si ja til det, stikk I strid med alt de har lovet sine velgere. Kjære landsmøte, dokumentet vi har til behandling har vært underlagt I grundig drøfting. Først gjennom kommunereformgruppa sitt arbeid, så I sentralstyret som har sendt dokumentet på høring, og I siste runde de forslag til endringer vi skal behandle I dag. På kommunereformgruppa sine vegne jeg glad for at dere store og hele enige med oss. Det viser at vi ganske omforent I Senterpartiet I forståelsen til kommunesektorens plass I fremtiden. Vi ønsker større rom for lokal styring. Våre lokalsamfunn skal utvikles ut fra lokale behov. Utvalget har I motsetning til dagens ledelse I kommunaldepartementet fremmet en rekke forslag til overføring til oppgaver fra sentrale og regionale stat til fylkeskommune og til alle kommuner, helt uavhengig av størrelse og helt uavhengig av en eneste kommunesammenslåing. Mens regjeringen mener kommunereformen en strukturreform, mener vi det må bli en oppgavereform der målet at oppgavene skal løses på lavest mulig effektive nivå. Både små og store kommuner har gjennom de siste 10 årene utviklet interkommunalt samarbeid, der de ser at enkelte kommunale oppgaver løses bedre I samarbeid med nabokommunene. Det mener vi har vært en klok måte å møte prinsippet om lavest effektive nivå på. De fleste oppgavene trenger nærhet mellom tjenesteytere og brukere, som eldreomsorg, skole og barnehage. Noen oppgaver løses kanskje mer effektivt når du utnytter stordriftsfordelene, som for eksempel renovasjon, revisjon og brannvesen. Regjeringen sier at interkommunalt samarbeid en trussel mot lokaldemokratiet. Så hvis min kommune Holtålen kjøper en tjeneste fra Røros, så det en trussel mot lokaldemokratiet. Kjøper vi den akkurat sommertjenesten til en privat tilbyder, så det veldig innovativt. Det der sliter med å skjønne. Regjeringens kamp mot interkommunalt samarbeid får nesten et latterlig skjær over seg, når de I tillegg foreslår å lovpålegge interkommunalt samarbeid på en del områder, for kommuner som nekter å slå seg sammen. Regjeringspartiet vil legge ned fylkeskommunen. Det får de ikke stortingsflertallet med på. Derfor varsles det noen nye utredninger om det folkevalgte nivå. I vår innstilling har vi hatt noe mer behov for nye utredninger. Vi har mange punkter vi overfører oppgaver. Vi har rettet et skarpt søkelys mot fylkesmannens rolle I forvaltningen.
Deres rolle som statlig regional myndighet har alt for ofte fått utvikle seg til oppgaveløsende på bekostning til myndigheten de egentlig skal ivareta, som kontroll og tilsyn. Lell oppgaveføring til oppgaver til direktorater en vel så stor utfordring for det lokale selvstyret. Kommuner skal styres gjennom lov og budsjett. Det slik det skal være. Problemet, både prinsipielt og praktisk, knyttet til det vel til rundskriv og retningslinjer som kommunene forventes å forholde seg til. Det bør være seg utdanningsdirektorat, helsedirektorat, direktorat for samfunnssikkerhet og beredskap, og kunne nesten fortsatt i det uendelige. Kanskje det er vel 60 direktorat, med til sammen 14 000 årsverk. Og de siste 10 årene har antall ansatte økt med 23%. Det jobbes sikkert i de her direktoratene, men i enden til alle pålegger som juridisk sett er anmodninger gjennom rundskriv og retningslinjer, er det et svekket demokrati og en svekket effektivitet i den lokale oppgaveløsningen. Fordi det forventes standardløsninger i stedet for godt tilpasset etter lokale behov. Dessverre, kjære landsmøte, dette er på ingen måte noen hovedproblemstilling i regjeringens kommunereform. Lett meg få fortsette å sitere Gunn Marit Helgesen, KS-lederen fra Høyre. Hun sier om meldingen. Den sier noe om kommunale oppgaver, lite om fylkeskommunen, og nesten ingenting om hvordan den statlige styringen skal reduseres. Var det ikke det som var hovedmålet med denne reformen? Kommunereformutvalget ser behovet for å styrke fylkeskommunen. Vi trenger det folkevalgte regionnivået for å løse oppgaver der utfordringer krysser kommunegrensene. Det bør i fremtiden også gjelde tunge oppgaver innenfor helse og høyere utdanning. Vi har 428 kommuner og 19 fylker. Og jeg opplever ikke at Senterpartiet går inn i debatten om reformer i kommunesektoren med en sånn hellig oppfatning at vi må fortsette å ha 428 kommuner og 19 fylker. Mange plasser i landet kan det være gode grunner for å diskutere strukturendringer, men for Senterpartiet er det en absolutt forutsetning når det gjelder denne diskusjonen. Frivillighetsprinsippet skal ligge til grunn. Endret kommune- eller fylkesindeling skal skje etter lokale vedtak. Oppgavemeldingen ber fylkeskommunen starte nabopraten. Oppgaven kommer kanskje senere. Har dere hørt den før? Senterpartiet har ikke noe imot at fylker snakker sammen, men diskusjonen blir meningsløs og er forferdelig misbrukt av ressurser om ikke oppgaven er på plass først. Og igjen, hvis en eventuell fylkessammenslåing skal foregå, må det være basert på fakta, på folkeavstemming og på frivillighet. Og som en liten digresjon, dere som har hørt mulige foredrag om dette før, så har jeg ofte gjort nært at vi vil ha noen andre oppgaver, eller sånne pusleoppgaver som vigselsrett og ansvar for rottebekjempelsen. Det er mulig han har en mullvarp i mine forsamlinger. Ettersom vigselsretten kom til kommunene, så kommer sannsynligvis rottebekjempelsen til fylkeskommunen. Vi i arbeidsgruppa foreslår at en rekke oppgaver som i dag løses på statlig nivå gjennom direktorat eller fylkesmannsembedet overføres til fylkeskommunen. I innstillingen viser vi til utredningsoppdrag Stortingets utredningsseksjon har gjennomført. Og der viser det seg at de fleste endringer som har skjedd i den senere tid, det har vært fra lokalt nivå og til staten. Med ett hederlig unntak, og det er oppgaveendringer som ble gjort med forvaltningsreformen 2010. Ikke overraskende kanskje, ledet til Senterpartiets kommunalminister. Men vi mener at mye gjenstår. Dere har fått forslag på endringer i barnevern, familievern, distriktspsykiatriske senter. Vi foreslår at regionale vegkontor overføres til fylkeskommunen, og det samme med Innovasjons Norges sitt regionapparat.
Som dere vet, arbeider regjeringen med forslag om å gå motsatt vei med å kutte drastisk ned på antall regionkontor under Innovasjon Norge. Vi foreslår også flere oppgaver kan delegeres til kommunalt nivå, som forvaltning til verneområder, større ansvar for NAV, for rehabiliteringstjenesten og så videre. Gruppa har lagt vekt på at våre forslag til oppgaveoverføring ikke henger sammen med endret kommune- og fylkestruktur. Vi er på ingen måte imot kommunesammenslåing, men behovet må vurderes lokalt. I vår innstilling har vi analysert kommunens betydning som lokalt samfunnsutvikler og kommunens betydning for bosetting i hele landet. Dette er dessverre forhold som regjeringen ikke er opptatt av i det hele tatt. Heldigvis foregår det forskning og utredningsarbeid som ikke er helt innenfor regjeringens kontroll. I forrige uke var kommunalkomiteen på Utsira. Der fikk vi presentert en forskningsrapport utført på vegne av 9 øykommuner uten fastlandsforbindelse. Og svaret var alldeles entydig. Ingen av disse kommunene ville tjene noe på kommunesammenslåing. Kommunesammenslåing ville svekke bosetting og næringsutvikling. Rapportens innhold er like relevant for landfaste kommuner med store avstandsulemper. Det er viktig å unngå at småskalafordeler blir til avstandsulemper. Å være en øy uten landfast forbindelse eller en utkant med stor avstand til et større tettsted er ikke noen selv har verdt. Forskerne mener derfor sentrale myndigheter må være lyder for at disse kommunene sine egne erfaringer og ønsker om at fremtiden også skal være egne kommuner. Og folket i disse øykommunene har gitt forskerne tydelige svar. De trives og ønsker å fortsette å skape verdier og bo i disse lokalsamfunnene, og det er et massivt flertall i alle disse kommunene som mener de skal fortsette som egne kommuner. Til slutt, jeg tror jeg har hele landsmøtet med meg når jeg lover at Senterpartiet fortsatt skal være lyder for folk både i distriktskommunene og i de urbane strøk som nå fraber seg å bli offer for en kommunereform der staten styrer og innbyggerne lokalt ikke får si sin mening. Vi har lagt frem i politisk dokument for folkestyre og nærmiljø. Vi flytter oppgaver fra stat til kommune og fylkeskommune, for at gjøre oppgaveløsningen bedre, og at den kan tilpasses lokale behov og innbyggerne sine ønsker. Det er målet for den kommunereformen Senterpartiet gjerne vil delta i. Dessverre er det en annen type reform regjeringen ønsker. Derfor er vårt nei til denne tvangsreformen et ja til noe bedre. Takk for oppmerksomheten og god debatt.